God dag, velkommen ombord. God dag, velkommen ombord. God dag, hvor skal jeg parkere? God dag, hvor skal jeg parkere? Du skal parkere på dekk 3. Du skal parkere på dekk 3. Dekk 3? Hvor er det? Dekk 3? Hvor er det? Ta heisen ned. Dekk 3 er nedenfor. Ta heisen ned. Dekk 3 er nedenfor. Takk, er det langt? Takk, er det langt? Nei, det er ikke langt. Følg pilene. Nei, det er ikke langt. Følg pilene. Hvilken vei er pilene? Hvilken vei er pilene? Pilene er til høyre. Pilene er til høyre. Til høyre? Forstått, takk. Til høyre? Forstått, takk. Vær så god, god reise. Vær så god, god reise. Tusen takk, ha det bra. Tusen takk, ha det bra. Unnskyld, er denne plassen ledig? Unnskyld, er denne plassen ledig? Nei, den er opptatt. Beklager. Nei, den er opptatt. Beklager. Å, greit. Er den plassen ledig? Å, greit. Er den plassen ledig? Ja, jeg tror det. Den er ledig. Ja, jeg tror det. Den er ledig. Takk. Er du også ny her? Takk. Er du også ny her? Ja, det er første gang for meg. Ja, det er første gang for meg. For meg også, det er litt forvirrende. For meg også, det er litt forvirrende. Ja, men personalet hjelper oss. Ja, men personalet hjelper oss. Sant. Har du snakket med dem? Sant. Har du snakket med dem? Ja, de er veldig hyppige. Ja, de er veldig hyppige. Bra, da er det greit. Bra, da er det greit. Ja, lykke til. Ja, lykke til. Unnskyld meg, jeg er på feil dekk. Unnskyld meg, jeg er på feil dekk. Hvilket dekk skal du være på? Hvilket dekk skal du være på? Billetten sier dekk 2. Billetten sier dekk 2. Ah, du er på dekk 4 nå. Ah, du er på dekk 4 nå. Kan jeg flytte bilen? Kan jeg flytte bilen? Ja, men vent litt, vi hjelper deg. Ja, men vent litt, vi hjelper deg. Takk. Hvor lenge må jeg vente? Takk. Hvor lenge må jeg vente? Bare 5 minutter, ikke lenge. Bare 5 minutter, ikke lenge. Greit. Takk for hjelpen. Greit. Takk for hjelpen. Vær så god, det er ingen problem. Vær så god, det er ingen problem. Er dekk 2 nede eller oppe? Er dekk 2 nede eller oppe? Dekk 2 er nede. Ta rampen. Dekk 2 er nede. Ta rampen. Vær snill og sett på håndbrekket. Vær snill og sett på håndbrekket. Ja, selvfølgelig. Er det viktig? Ja, selvfølgelig. Er det viktig? Ja, det er veldig viktig på ferjen. Ja, det er veldig viktig på ferjen. Forstått. Håndbrekket er på nå. Forstått. Håndbrekket er på nå. Bra. Slå også av motoren, takk. Bra. Slå også av motoren, takk. Ja, motoren er av. Hva mer? Ja, motoren er av. Hva mer? Ta med deg verdisaker fra bilen. Ta med deg verdisaker fra bilen.
Skal jeg låse bilen? Skal jeg låse bilen? Ja, lås bilen alltid på ferjen. Ja, lås bilen alltid på ferjen. Ok, er det trygt her? Ok, er det trygt her? Ja, det er trygt. Ikke bekymre deg. Ja, det er trygt. Ikke bekymre deg. Tusen takk for informasjonen. Tusen takk for informasjonen. Unnskyld, kan jeg spørre noe? Unnskyld, kan jeg spørre noe? Ja, selvfølgelig. Hva lurer du på? Ja, selvfølgelig. Hva lurer du på? Kan jeg gå tilbake til bilen? Kan jeg gå tilbake til bilen? Nei, ikke under reisen. Det er regler. Nei, ikke under reisen. Det er regler. Å, jeg forstår. Hvorfor ikke? Å, jeg forstår. Hvorfor ikke? Det er for sikkerheten din. Det er for sikkerheten din. Ok, når kan jeg gå til bilen? Ok, når kan jeg gå til bilen? Når ferven er i havn, da er det greit. Når ferven er i havn, da er det greit. Hvor lenge er reisen? Hvor lenge er reisen? Reisen er 2 timer lang. Reisen er 2 timer lang. 2 timer. Greit, takk. 2 timer. Greit, takk. Vær så god. Nyt turen. Vær så god. Nyt turen. God dag. Jeg har en stor lastebil. God dag. Jeg har en stor lastebil. God dag. Hvor høy er lastebilen? God dag. Hvor høy er lastebilen? Den er 4 meter høy. Den er 4 meter høy. Da må du bruke dekk 1. Da må du bruke dekk 1. Dekk 1. Hvor er det? Dekk 1. Hvor er det? Det er her, på dette nivået. Det er her, på dette nivået. Bra. Er det plass til meg? Bra. Er det plass til meg? Ja, vi har plass. Kjør sakte inn. Ja, vi har plass. Kjør sakte inn. Takk. Er veien bred nok? Takk. Er veien bred nok? Ja, det er bred nok for lastebilen. Ja, det er bred nok for lastebilen. Flott. Skal jeg stoppe her? Flott. Skal jeg stoppe her? Ja, stopp der. Perfekt. Takk. Ja, stopp der. Perfekt. Takk. Hei, jeg har motorsykkel. Hvor parkerer jeg? Hei, jeg har motorsykkel. Hvor parkerer jeg? Hei. Motorsykler parkerer i midten. Hei. Motorsykler parkerer i midten. I midten av dekket. I midten av dekket. Ja, riktig. Følg den gule linjen. Ja, riktig. Følg den gule linjen. Den gule linjen. Ok, takk. Den gule linjen. Ok, takk. Og bruk støtten på motorsykkelen. Og bruk støtten på motorsykkelen. Ja, selvfølgelig. Noe annet? Ja, selvfølgelig. Noe annet? Vi har stropper for ekstra sikkerhet. Vi har stropper for ekstra sikkerhet. Stropper? Hva er det? Stropper? Hva er det? Vi binder fast motorsykkelen din. Vi binder fast motorsykkelen din. Å, det er smart. Takk. Å, det er smart. Takk. Vær så god. Sikkerhet er viktig. Vær så god. Sikkerhet er viktig. Hei, hvor lang er kombinasjonen?
Hei, hvor lang er kombinasjonen? Hei, jeg har bil med tilhenger. Hei, jeg har bil med tilhenger. Den er 8 meter lang totalt. Den er 8 meter lang totalt. Ok, du trenger en stor plass. Ok, du trenger en stor plass. Har dere plass til det? Har dere plass til det? Ja, vi har. Kom med meg. Ja, vi har. Kom med meg. Tusen takk. Jeg er litt nervøs. Tusen takk. Jeg er litt nervøs. Ikke vær nervøs, vi hjelper deg. Ikke vær nervøs, vi hjelper deg. Det er min første gang med tilhenger. Det er min første gang med tilhenger. Det går bra. Kjør sakte og rolig. Det går bra. Kjør sakte og rolig. Greit. Takk for hjelpen din. Greit. Takk for hjelpen din. Vær så god, det er jobben min. Vær så god, det er jobben min. Unnskyld, jeg har elektrisk bil. Unnskyld, jeg har elektrisk bil. Ja, hva trenger du? Ja, hva trenger du? Kan jeg lade bilen på ferjen? Kan jeg lade bilen på ferjen? Nei, dessverre. Ingen lading på dekket. Nei, dessverre. Ingen lading på dekket. Å nei, har bilen nok strøm? Å nei, har bilen nok strøm? Hvor mye strøm har du? Hvor mye strøm har du? 60%? Er det nok? 60%? Er det nok? Ja, det er mer enn nok. Rolig deg. Ja, det er mer enn nok. Rolig deg. Reisen er 2 timer, ikke sant? Reisen er 2 timer, ikke sant? Ja, 2 timer. Ingen problem. Ja, 2 timer. Ingen problem. Bra, da er jeg glad. Takk. Bra, da er jeg glad. Takk. Vær så god. God reise. Vær så god. God reise. God dag. Kan jeg se billetten? God dag. Kan jeg se billetten? God dag. Jeg forstår ikke billetten min. God dag. Jeg forstår ikke billetten min. Ja, her er den. Ja, her er den. Du er på dekk 3, rad B. Du er på dekk 3, rad B. Dekk 3, rad B. Hva betyr rad? Dekk 3, rad B. Hva betyr rad? Rad er raden med biler, som en linje. Rad er raden med biler, som en linje. Å, jeg forstår. Takk. Å, jeg forstår. Takk. Rad B er den andre raden. Rad B er den andre raden. Ok, og jeg parkerer der? Ok, og jeg parkerer der? Ja, der parkerer de. Enkelt. Ja, der parkerer de. Enkelt. Det var lett å forstå. Tusen takk. Det var lett å forstå. Tusen takk. Vær så god, ha en fin tur. Vær så god, ha en fin tur. Oi, er du også på dekk 4? Oi, er du også på dekk 4? Ja, men jeg skal på dekk 2. Ja, men jeg skal på dekk 2. Jeg også, vi er på feil dekk. Jeg også, vi er på feil dekk. Vi må finne en ansatt. Vi må finne en ansatt. Der er det en, kom. Der er det en, kom. Unnskyld, vi er på feil dekk. Unnskyld, vi er på feil dekk.
Å nei, viste meg billettene deres. Å nei, viste meg billettene deres. Her er vi. Vi skal på dekk 2. Her er vi. Vi skal på dekk 2. Ja, dere er på feil sted. Beklager. Ja, dere er på feil sted. Beklager. Ja, følg meg. Jeg viser dere. Ja, følg meg. Jeg viser dere. Tusen takk. Det er veldig snill av deg. Tusen takk. Det er veldig snill av deg. Er vi i havn nå? Er vi i havn nå? Ja, vi ankommer om 5 minutter. Ja, vi ankommer om 5 minutter. Når kan jeg gå til bilen? Når kan jeg gå til bilen? Du kan gå ned nå. Det er greit. Du kan gå ned nå. Det er greit. Takk. Skal jeg kjøre med en gang? Takk. Skal jeg kjøre med en gang? Vent på kunngjøringen. Vi sier ifra. Vent på kunngjøringen. Vi sier ifra. Hva er en kunngjøring? Hva er en kunngjøring? Det er en melding fra høyttaleren. Det er en melding fra høyttaleren. Forstår. Takk for forklaringen. Forstår. Takk for forklaringen. Vær så god. Kjør forsiktig i land. Vær så god. Kjør forsiktig i land. Det skal jeg gjøre. Ha det bra. Det skal jeg gjøre. Ha det bra. Ha det. God tur videre. Ha det. God tur videre. Hei, hvor bred er bilen? Hei, hvor bred er bilen? Hei, vi har en stor SUV. Hei, vi har en stor SUV. Den er 2 meter bred, tror jeg. Den er 2 meter bred, tror jeg. Det er greit. Vi har brede plasser. Det er greit. Vi har brede plasser. Og vi har mye bagasje bak. Og vi har mye bagasje bak. Det er ingen problem. Bilen passer. Det er ingen problem. Bilen passer. Barna er også i bilen. Er det ok? Barna er også i bilen. Er det ok? Barna må gå ut av bilen på dekket. Barna må gå ut av bilen på dekket. Ok. Hvorfor det? Ok. Hvorfor det? Det er sikkerhetsregler på ferjen. Det er sikkerhetsregler på ferjen. Forstått. Vi gjør det. Takk. Forstått. Vi gjør det. Takk. Bra. Nyt ferjeturen, familie. Bra. Nyt ferjeturen, familie.